Ja. Først og fremst, hva krever du en restaurant skal ha tilby for deg når du, når du tar med barna dine ut for å spise? Tegneburger, selvfølgelig stol, som minstemann kan si det. Ja. Meny, men det ikke bare en meny som kan si og sånn, men gjerne sånn meny som vi får, altså fisk. Ja. Nå skal Visit Kristiansand, de skal komme med, eller de holder på med et prosjekt nå da, hvor de skal kvalitetssikre og stemple restauranter i byen. Hva tenker du om det? Det er for barn. Ja, det er jo positivt. Ja, for da kommer restauranter til å få et klistermerke utenpå da, hvor det står at det er barnevennlig. Ja, det er veldig positivt. Kommer du heller til å besøke en sånn restaurant enn en som ikke har? Ja, det gjør jeg. Mm. Er det noe mer vi må tilføre? Kan du høre med dem hva de syns om... Kan jeg få spørre deg en ting? Nei, så du heller. Kan jeg spørre? Nei! Nei, det går fint. Det går helt fint. Har du tegnet på restaurant i dag? Er det du som tegnet det som ligger der? Det var veldig fint. Ja, men jeg tror vi har. Jeg skal ikke plage deg. Takk skal du ha.